I dag skal vi slå et slag for kvinner, fordi Maren Lundby tok gull med sine 110 meter. Den første kvinnelige norske medaljen i hopp ble altså gull. Og med meg for å feire dette i dag, så har jeg Will Enthusiast og KK-redaktør Ingeborg Heldal. Hei! Hei, og tusen takk for at jeg får lov å komme og være med og feire verdens beste totning. Ja. Det synes jeg skikkelig stas. Veldig, veldig stolt av Maren Lundby i dag. Selv om jeg fra andre siden av Mjøsa, så skrumper den avstanden veldig inn når folk fra Toten gjør det bra. Og velkommen til deg, Marie Røsland. Du journalist her i Dagbladet. Ja, jeg stolt det også, selv om jeg fra Bergen. Det reust, synes jeg. Veldig reust. Tror vi kan si at hele norske folk, nesten i hvert fall, stolte i dag. Men før vi skal snakke mer om denne prestasjonen, så skal vi ta en liten titt på et klipp. For vi har vært så heldige å få lov til å være med og se på når bestemor Helene Lundby ser at sitt barnebarn tar dette historiske gullet i dag. Hvor spent er du da? Jeg veldig spent. Hva slags forhold har du ute med Marna? Jeg er mora. Ja. Du pratet med meg i dag, eller? Så vidt en melding tidlig på dagen. Er du overrasket at det er så mye folk her på Kolbøyta, eller? Nei, det er ikke overrasket. Det er gøy, da. Det er artig. Det er det. På en skala fra 1 til 110 meter, hvor rørt er du nå? Det var en måte å stille spørsmålet på. Jeg er kjempebra. Jeg er så... Ja, jeg... Det er bare utladet. Røyne og ut... Ja, og... Men det er stort å nå målet sitt, som jeg har gjort, ikke sant? Men jeg har jo sagt at skal vi nå, eller? Det var ikke bare bestemor, det var mor og far og hele Toten, kanskje, som feiret. Blir du litt rørt, Ingeborg? Ja, jeg blir litt rørt. Jeg blir litt mer rørt enn jeg hadde trodd, faktisk. Det er noe å se sindige totninger bli overmannet av følelser som trykker på noen knapper i meg. Så nå kjente jeg at jeg fikk litt sånn klump i halsen og tenkte at det må i hvert fall ikke gråte. Men det synes jeg var skikkelig koselig å se. Og det er noe med folk som kommer fra små steder, sånn som Maren Lundby gjør. Det der utrolig opp. Møte hvor faktisk hele bygda, du har hele bygda i ryggen, alle møter opp for å heie Maren fram. Det er jeg sikker på hun kjenner på hun også. Jeg kjenner at jeg slår om til ordentlig sånn brei god dialekt og bare ved å tenke på hvor koselig de hadde på Kolbehytta i dag. Det er nok en dag de sent vil glemme. Ja. Og hva kan vi si om denne prestasjonen etter? Altså den eneste sjansen Maren Lundby hadde til en OL-medalje og slår til med gull. Marie, hva tenker du? Nei, altså, det er jo andre gang, det er noe som er helt utrolig, at kvinner får delta i skihopp i OL. Og det første gang var i 2014 i Sochi, og da kom Maren Lundby på 8. plass, som er beste norske prestasjon. Så det at hun kommer her nå og får gull, det var jo også litt forventet da. Hun har jo vunnet 7 av 10 de siste rennene hun har vært med på. Så jeg tror nok at den som er mest lettet er henne selv. Hun så ikke så veldig fornøyd ut etter første hoppet hennes. Kanskje fordi at det ikke kjente så bra ut på grunn av forholdet var litt dårlig. Men jeg tror nok også fordi at hun har forventet det gullet litt selv også. Men selvfølgelig... Det har jo vi også gjort. Ja. Det har jo vært et høyt, stort press på Maren Lundby om at dette gullet skulle vi ta. Da er det ekstra spennende å følge med på. Ekstra gøy når det faktisk går sånn som vi...
har håpet på. Det jo ikke alle som takler presset, så jeg tenker Nei. At det sier veldig mye om Maren Lundby som idrettsutøver, fordi ikke bare, som vi snakket om, hun kjenner på presset selv, hele Norge regner det som et sikkert gull. Alle når du spør folk, ja, hvor mange gull tar Norge under OL, så hun en av de som alle, ja, det 100% sikkert hun gjør det. Tenk deg å stå på toppen der med det presset, og forholdet var helt elendige, og de måtte vente kjempelenge, og folk gikk ut på bommen og måtte gå tilbake igjen, og det nervepresset, når du så kald I huet, som Maren Lundby da, for det siste hoppet hennes liksom, det gullhoppet. Det veldig bra. Det så stor prestasjon, da, og sikkert en helt enorm lettelse for Maren, og rørende og veldig stort for norsk idrett. Veldig kult at at hun cashet inn på den, altså. Og så må jo også sies at en dag som har vært litt grå og kjedelig på norsk fronten, så det ekstra kult at det en kvinnelig skihopper som står for ikke bare medaljen, men gullet I dag. For det var jo andre som ikke klarte presse. Nei. Like godt, og vi må jo snakke litt om dette med kvinnelige skihoppere. Det har jo vært en hel historie med, altså mange har lyst til å hoppe stor bakke, det bare andre OL der. Dette en øvelse for kvinner. Og Maren Lundby har jo tidligere sagt at Anette Sagen hennes store forbilde, en dame som har gjort veldig mye for idretten. Hva tenker du om det, Marie? Nei, altså, Maren Lundby fortsetter jo på en måte arven etter Anette Sagen, som på tross av at hun ikke har noen OL-medalje, en av de mest vinnende kvinnelige skihopperne gjennom tidene, og kanskje også veldig mest kjent for kampen hun har gjort mot systemet, og for at kvinner helt skal få lov til å hoppe I en konkurranse, fordi at går det et par ti år tilbake, så var ikke det en selvfølge det hele tatt. Og Maren ikke den som holder kjeft hun heller. Hun sier tydelig fra når hun misfornøyd. Og selv om vi kan juble I dag over vår første medalje, så det mye som gjenstår for at skihopp for kvinner blir likestilt med menn. Bare før sesongen nå I år, så var Maren ute og raste mot FIS, fordi at det hun mente var et steg tilbake. Da. At det færre øvelser I denne verdenscupen, og det også bare ett hopp I stor bakke, mot tre forrige sesong. Og det jo veldig mange, nå ikke jeg den som avgjør hvorfor at jeg skal liksom... Mente du normal bakke, ja, kanskje? Nei, I stor bakke. En I stor bakke bare. Det I Holmenkollen I mars. Og det jo veldig mange som mener at den store bakken også skulle vært I OL-programmet. Og at det ikke det, det jo mange grunner til det. Men det, ja, alle som har peiling på det, mer enn meg I hvert fall, mener at det burde være en selvfølge. Altså, Maren hadde... I hvert fall klarte, og det hadde en god del av de andre damene også. Jeg tenker at en utøver som Maren gjør jo mye for sporten, bare ved å være den hun fordi en idrettsutøver som Maren Lundby vil jo for eksempel være et utrolig attraktivt sponsorobjekt. Noe som, altså, får du penger inn I idretten, så det lettere å få satt flere øvelser på programmet. Så at Anette Sagen var en pioner, det det ingen tvil om, men at Maren Lundby blir liksom den store stjerna på kvinnelig skihopp-himmelen. Det jeg ikke I tvil om. Hun enormt viktig for sporten og et utrolig godt forbilde for andre unge jenter som kanskje lurer på om kan jeg egentlig drive med skihopp? Ja, det kan du. Absolutt. Har du lyst til det, så skal du definitivt prøve deg på det. Bare se på hva Maren Lundby får til I dag. Absolutt. Vi nødt til å snakke litt om det andre som har skjedd I dag. Skiskyting, både for menn og kvinner, gikk kanskje ikke helt som man hadde håpet på. Det ble jo gull til Martin Fourcade og svensk sølv, noe vi må være glad på Sveriges vegne for. Men vi havnet på det meste på en fjerde plass med Tarjei Bø. Ja, det var, ja det, igjen da, det, da du kanskje på en av de øvelsene hvor forventningene størst. Vi jo så bortskjemt når det kommer til skiskyting og gutter I Norge. Vi sånn gullgrossister, så det blir sånn, ja, jeg lurer på om det blir tredobbelt, eller kanskje vi bare får to på pallen. Så da får man litt sjokk
når litt sånn arrogant norsk folk. Ja, kanskje, vi kanskje litt store forlangende når det kommer til de skiskyttegutta, for det klart, de også kjenner jo på presset, og forholdene har jo ikke vært helt snille mot de heller. De jo stort sett like for alle, så det klart at i dag så synes jeg at Martin Foucade, pass på for den franske skjønnen på det, viser hva slags idrettsutøver han for når han kommer inn til siste skyting og så kald i huet, for da du så mør i armer og bein, og du har gått fort, og du andpusten, og det vanskelig skyteforhold, og han bare klokker inn den mest perfekte serien du kan tenke deg. Han skjønte at han vant i det siste blinken, bare tjo. Og så kan jo selvfølgelig vi i Norge være litt sånn trist over at han kanskje på et eller annet tidspunkt får status som skiskytterkonge og tar den tronen fra vår folkekjære venn Ole Einar. Elskede Bjørn Dahl! Men altså sånn, i går var det nok mange som ikke skjønte bære da han, var det 8. plass han kom på i går, og da fordi at det var forventet at han skulle gjøre det bra. Selvfølgelig, og det må man jo ta med når man tenker på de norske også. Det hadde vært utenkelig nesten med et norsk gull i dag. I hvert fall da han allerede på første skyting visste hva han var laget av. Mm. Så, men det selvfølgelig lov å være skuffet, det det. Å drive og skyte i hua ut og pine, det... Ja. Nei, det veldig rart hva som skjer der, altså, fordi det jo dette her de har ladet til nå hele sesongen, og egentlig siden forrige OL, så du må, jeg tipper at den bitte lille skuffelsen som vi kjenner på når det ikke blir norsk gull i dag, den nok ingenting i forhold til hva for eksempel brødrene Bø kjenner på. Nå skal det sies at det veldig hyggelig at Tarjei tar en fjerdeplass. Det synes absolutt. Jeg. Og litt synd at ikke det ble en medalje på han, det hadde han fortjent. Men hvis jeg skal prøve å være litt positiv da, og ha litt sånn halvfullt glass, så gir jo det sikkert et enormt revansjesug. Så får vi håpe at de nå får liksom litt ro og litt tid og klarer å legge det bak seg, og så... preppe maksimalt til neste distanse, for det jo ikke sånn at vi må gi opp håpet, men det har bare vært en litt mer rufsete start enn vi kanskje hadde drømt om da. Mm. Og Marte Olsbu havnet altså på en fjerde plass, men synes vi må hylle litt tyske Dahlmeier, som den eneste kvinnen som har forsvart sprintgullet og vunnet jaktstarten i et OL. Skål for kvinner. Skål for selveste Laura. Ja, damenes dag, dette her altså. Nei, men på damene sin side også, så jo det selvfølgelig fjerde plass, det siste plass det. I et OL så det. Veldig sur plassering. Og det tror jeg nok det for alle, men det jo sånn påfallende også at bet meg merke at Thierry Leckhoff uttalte at hun aldri hadde gått med så mye klær under et renn, så det hun gjorde nå i dag, og det sier jo litt om at det er ikke noe hyggelig å være i Pyeongchang akkurat nå, altså. Nei, de synes det kaldt da. Ja, men da må vi tenke på, jeg skjønner det, sikkert uvant å gå med mye klær, men Laura Dahlmeier måtte gå med mye klær, jo. Så du jo like forhold for alle, i hvert fall når du kommer til kulla da, så det kanskje noen som takler det bedre. Og det er typisk nordmenn å snakke masse om vær også. Jeg veldig opptatt av været. Jeg er sikker på at vi skal snakke mest om det. Med altså overskrifter om vær hele tiden. Det er ikke til å legge skjul på at det ustabile forhold der borte. Det er noe vi skal snakke mer om litt. Men Ingeborg, som vi har sagt mange ganger, så er jo dette kvinne, vi slår slag for kvinne i dag med gullet til Maren Lundby. Det må vi gjøre. Og for noen uker siden så skrev du da et innlegg som heter, eller som titel er «Jeg elsker vinteridrett, og mest av alt elsker jeg OL». Ja. Og så fortsetter du med ikke be meg ta ansiktsmaske eller bake boller de neste to ukene, da jeg opptatt med langt viktigere ting. Kan du utdype dette? Ja, dette innlegget skrev jeg den dagen OL hadde åpningsseremoni. Litt fordi at jeg, som du sa jo innledningsvis, at jeg en OL-entusiast. Jeg jo vokst opp på Brøttum, og var jo til stede på Sigrid Undsets plass på Lillehammer, da vi fikk OL i 1994. Det var da i 1988. At dette skjedde, at Samaranch sa de berømte ordene «The decision is illy amour», og det var jo en milepæl. Og det skriver jeg i kommentaren min også, at det var jo da verden kom til Lillehammer, og dermed også til Brøttum. Så jeg har et veldig intenst kjærlighetsforhold
til OL og opp gjennom året så synes jeg alt for ofte at jeg leser kommentarer som sånn dette kan du gjøre mens typen ser på fotball-VM ja. Eller dette kan dere jenter drive med mens gutta ser på OL og da blir jeg så sur for jeg skal ikke drive. Og så det alltid sånne dølle ting som jeg ikke vil gjøre ta bak boller, dra på spa nei Jeg har ikke tid til å bake boller og dra på spa, for jeg skal se på OL. Så da skrev jeg en liten kommentar om at ikke forstyrr meg de neste to ukene. Jeg driver og ser på OL, og så var det en liten kjærlighetserklæring til vinterlekene I 1994, som jo jeg fremdeles synes var verdens beste. Det var en så ellevill idé den gangen, når noen begynte å snakke om OL på Lillehammer, for vi tenkte at det går jo ikke an å ta OL det store apparatet som olympiske vinterleker til Lillehammer. Altså den gågata I Lillehammer. På det meste var det 200,000 mennesker som liksom klumpet seg sammen der. Det var helt uhørt. Og det var så fantastisk. Vendela Kirsebom var der og rapporterte for CNN. Altså det var hele verden var I Lillehammer. Og det gikk nattbuss til Brøttum. Vanligvis gikk det jo ikke buss dit I det hele tatt. Og plutselig kunne vi gå ut på Brenneriet, som var liksom nattklubben hvor du kunne se OL-stjernen etter at jeg hadde vinn I. Og så kunne vi ta nattbussen hjem. Altså det var virkelig, da kom verden til Mjøsas bredd, altså. Så måtte jeg lage en liten hylles til det da. Og så fant jeg de gamle bildene av meg selv, hvor jeg da frivillig dresset meg. Du var veldig flott på de vaddmel, bildene, altså. Vaddmel fra topp til tå, og så elsker jeg hvordan jeg så full av skjørtlitt bærer verdens styggeste pannebånd med sånne der hva heter de der figurene som var helleristninger som var da på de pannebånda men det var en helt utrolig opplevelse og det var jo så kaldt jeg husker den mandagen etter åpningshelgen så skulle foreldrene mine på 30 kilometer for kvinner Og når de da kan snakke om Tiri Lekhoff om å kle på seg, fordi da var det 28 kuldegrader ja. På Lillehammer den dagen. Så da måtte du ha vannmeld. Så det var kanskje kaldere til og med enn det nå da, I Pyeongchang? Det var nok flere kuldegrader på Lillehammer, men det var ikke den sure vinden fra Sibir. Nei. Her snakker vi den tørre, deilige innlandskulla som det faktisk går an å kle seg mot med ull. Den tror jeg de sliter litt mer med I Pyeongchang. Altså, for også bare en liten vind. Rettelse, det var Olsbu som hadde den kommentaren om klærne og ikke Men poengene jo de samme. Det like for alle, og det kaldt, ja. Det ustabilt. Og det noe vi også må snakke litt mer om. Vi kan jo si litt om natten. Vårt mixed double curling-lag tapte mot Kanada, men kan kapre seg til en bronsemedalje. Og så det noe som skjedde I natt som kanskje ikke burde skjedd, og det var medaljeøvelsen I slopestyle, der Silje Norendal har sagt at hun sto og skjalv lenge før hun måtte ut og kjøre. Vindforholdene var så dårlige at alpinøvelsen I storslalom for kvinner ble utsatt, men likevel ble det go for Norendal og de andre. Nå ser vi noen bilder fra denne øvelsen I natt. Hun var jo veldig kritisk og uttalte seg ettertid til at konkurransen I det hele tatt ble gjennomført og følte seg snytt for en bronsemedalje. Kan vi si at dette rettferdig? Det jo rettferdig, det likt for alle. Men jo, men det samtidig det som problemet med her også, sånn som I idretter som hopp for eksempel, så har man jo, forsøker man å utjevne forskjeller på forholdet litt med poenget her og der, som funker sånn noenlunde ok. Men I denne øvelsen så har man ikke det på samme måte, så det som skjedde I natt var jo det at for det første så går du ut derfra, du skal gjøre noen sinnssyke hopp og triks og sjo og hei, og så kan det risikere at I hoppet så kommer det et vindkast og kaster det ut I skeven, og da sliter, da du ferdig for sesongen, I hvert fall. Så det de beste utøverne som klarer å lese vinden, de måtte jo da måtte bremse litt opp, sant? Da setter ikke du ut for hoppkanten I sjo og hei, da tar du det rolig, og da får jo ikke du vist det fra din beste side, og får du ikke vist det fra din beste side, så vinner du ikke og disse vindkastene kan det vanskelig å kontrollere de fra toppen de kan komme midt underveis så forholdet blir litt mer sånn ujevnig tillegg til at det ingen som skal drive med toppidrett I OL og frykte for livet sitt på toppen av bakken altså ja det jo ekstrem sport men ikke på den måten og det jo veldig trist da for Silje Norendal som mest sannsynlig dette hennes siste OL. Hun har sagt tidligere, uttalt det til Dagbladet I sommer også, at hun
mest sannsynlig kommer til å legge skoene på, eller brettet på hyllen om ikke så lenge. Og da det kjipt at en av de øvelsene hun hadde mulighet til å få medalje, der blir det ikke det. Så det var bare trist, skikkelig trist, og hun får lov til å klage på verre. Ja. Ja. Det ikke like regler for alle, Silje får lov å klage. Nei, men det, man skal ikke, det, uff, jeg får bli trist av å se på de bildene av at hun gråter. For det var, ja, hun vil så gjerne ha den OL-medaljen da. Og det var hennes sikreste øvelse. Jeg tenkte vi skulle ta en liten titt på, vi har laget en liten uskyldig oversikt for å se hvor vi står. Det har vært en litt skuffende dag på noen på en måte, og en veldig god dag på en annen måte. Her kan vi se hvor vi står i forhold til våre fine naboer i Sverige. Vi leder altså ganske suverent med 9 medaljer over 2. Ja. Men da skal det sies da, den, det sølvet de dro inn på herrenes skiskytting I dag med Sebastian Samuelsson, det var sånn at, at jeg ble litt varm I hjertet. For det du unnet veldig... Ja, de det. Jeg klarte det etter at jeg var liksom, fordi det var så tydelig at det kom ikke til, det, altså, gullet var på en måte gitt bort allerede. Folk var sånn, hvem er han? Ja, og det var til og med noen, noen som sa at ikke alle de svenske kommentatorene hadde husket helt hva han het. Han, var, han 20 år bare, og helt ukjent, og Og, den, og så blir man litt sånn oppildnet og glad når du ser viljen hans til å ta det sølvet og den gleden når han krysset mållinja. Da tenker du, ok, Sverige, her har dere liksom en ny skiskyttestjerne som får lov liksom, å stå frem nå. Mm. Og da kjente jeg at det klarte jeg å unne Sverige. Så den sølvmedaljen den var ganske god. Men og så jo Charlotte Kalla jo så søt. Ja. For en idrettskvinne, hun jo så fantastisk, man unner jo faktisk også henne gull, altså. Men det holder med de to, da. Ja, nå må vi få lov å ta noe mer gull, ja. Nei, de kan kanskje ta noe, de kan ta stafett-sølv. Det unner du det. Ja. Ja, men det, mot at Norge tar gullet, da regner jeg meg. Ja. Nei, men det har så langt, så kan vi jo si at OL har vært egentlig fullt av overraskelser. Ja. Noen skuffelser, men vi kan ikke sitte og henge med hodet I dag etter dette historiske kvinnelige gullet til Maren Lundby. Tusen takk til deg, Ingeborg Heldal, for at du var her. Tusen takk for at jeg fikk komme og synse litt om mitt favorittidrettsmesterskap I hele verden. Det kjempebra. Og Marie Røsland, tusen takk til deg. Jo, takk selv. I morgen skal vi se om vi da har fått en bronsemedalje I curling. Det blir superkombinasjon I alpint og ikke minst langrennsprint. Så da ses vi etter det.